Disney Junior presenterer et valpevenner magisk øyeblikk. Det er slutt på isen for Bob, så Bingo og Rolly drar ut for å finne verdens kaldeste sted. Men hva gjør dere hundevalper på bunnen av jorda? Vi er på oppdrag. Vi ser etter is. Ja, men da snakker dere med rett pingvin. Jeg kan finne den beste isen for dere. Vil du gjøre det for oss? Klart det, men dere må bare passe på noe for meg til jeg kommer tilbake. Dere skjønner, den lille babyen min skal klekke snart, så egget må holdes oppe fra isen til klekkingen starter. Hvor ble det, herr pingvin? Jo, han sa han skulle gå og finne den beste isen til oss. Så han gjorde kanskje det. Og han ba oss passe på dette mens han var borte. Sa han ikke at det der skulle holdes unna isen? Jep, så det må vi passe på. Sånn, unna isen og lun og varm. Skulle ønske vi var lun og varme. Vel, kanskje vi skal se om vi finner noe mer i denne kassen. Jeg vil ha en rød en. Jeg vil ha blå. Jeg føler meg varm. Og jeg føler meg lun. Skulle vi ikke egentlig passe på det egget, til herr pingvin finner den isen av do for å finne? Det sklir inn i den hulen. Da gjør vi det også. Egget til herr pingvin var vel ikke sprukket da vi fulgte det inn hit? Nei, det var ikke det. Det er noe under den lua. Det er en babypingvin. Egget må ha klekket, og så kom det ut en babypingvin. Vi må finne faren, så vi kan vise ham den nye datteren hans. Ja, og se om han fant isen til Bob. Kom igjen! Nei, men se hvem vi har her. Herr pingvin! Jeg fant isen dere var ute etter. Har dere egget mitt? Vi har noe enda bedre. Pappa! Se man det! Lille jenta mi, dere gjorde en skikkelig flott jobb med å passe på egget og den lille jenta mi mens jeg fant is til dere, valper. Takk! Hvis du viser oss hvor den er, så kan vi ta den med oss tilbake til Bob og isstenen hans. Vær så god, ta så mye dere vil. Hvordan var det på bunnen av jordkloden? Kaldt, iste, hjelper hvis man vagger. Fant dere isen Bob trenger til isteen sin? Det beste som finnes. Kom! God idé, Hissi! Fyll opp! Vent nå litt! Er det is i det glasset? Dette er jo perfekt til isteen jeg ønsket meg hele dag! Dette skal smake så godt! Ikke bare fant de is til Bob. Bingo og Rolly fant seg også noen nye venner nede på Sørpolen. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se valpevenner på Disney Junior.